Hvor fornøyd er du med det her da, Petter? Jo, greit fornøyd. Havna blir tøft opp første 20 der for min del, men finner jeg grei gruppe der og blir liggende der da. Så ja, greit fornøyd. Fortell litt om hvordan det hele utviklet seg over fjellet. Jo, det var hardkjør fra start. Stor fart i tetgruppa, og da blir det litt gruppering opp mot toppen, og derifra og inn så er det bare å være i gruppa da, for min del. Hvordan var ambisjonen før start? Nei, det var egentlig å prøve å være med som godt jeg kunne i starten, og så ja, kjenner jeg jo at på de råeste i motbakke så jeg har et stykke opp, men det går greit. Du har jo gått mange langløp de siste årene. Hvordan vurderer du Big King kontra de andre løpene du har gått? Det er jo tøft. Det er jo to tøffe stigninger her. Litt annerledes enn for eksempel Vasaloppet som gikk sist, men det virker et flott renn, i hvert fall på en sånn dag som det her med fint vær og mye folk som veier langs deg på. Hva liker du best med Birken? Nei, det må være stemningen på Sjusjøen. Du har jo et eget jantelopp om noen uker. Hva vil du si til de som ser på dette intervjuet? Nei, da vil jeg si at det er bare å melde seg på janteloppet, eller komme og se på Hei på. Vi håper at det blir like god stemning der som det er på Birken, og vi gleder oss til å arrangere og gleder oss til å være på startstrekk.